På Telenor.no får du alltid de mest populære 4G-mobilene. Og for å bruke farten som den nye mobilen din byr på, det lurt å kjøpe den hos Telenor. Vi nemlig den første mobiloperatøren som gir deg 4G på mobilen, og det betyr at du kan surfe opp til 10 ganger raskere. Og akkurat nå har vi sommertilbud på utvalgte 4G-mobiler på Telenor.no. Tilbudet gjelder ut juni, eller så langt lagret rekker. Sjekk ut Telenor.no i dag.